Ok, vi tar og fortsetter. Vi avsluttet med dette her med at Gud, at han ikke automatisk svarer bønn kun fordi vi ber en gang, og så er det det. Vi lærte ifra denne her enken i Lukas 18, vers 1-18, at noen ganger så når ikke vi opplever bønnesvar, så gir vi ikke opp, men så presser vi på. Vi så på at Daniel, når han var i bønn, så hadde han lest i Guds ord at Gud hadde sagt at nå er tiden inne, nå er løftet ved å bli oppfylt. Men så ser vi alligevel at Daniel, han bare setter seg ikke ned og slapper av. Nei, han går i forbønn. Han tenker ikke at hvis Gud har sagt det, så sker det vel automatisk. Guds vilje, den sker vel automatisk. Nei, Daniel, han visste at Gud samarbeider med oss mennesker her på jorden når det gjelder hans viljes utfyllelse, kan man si. Og det vi skal begynne å se på nå, det er hvordan man kan legge et godt fundament når det gjelder våre bønner. Man vet en bygning, den har et fundament å stå på. Og det fundamentet er det som egentlig avgjør hvor sterk bygningen er. Har du et skrøbelig fundament, så vet du, så kommer hele bygningen til å være usikker. Men har du et stødig fundament, så kommer den bygningen til å stå uansett hva det stormer rundt. Og på samme måte så er det, kan man si, et par søyler når det kommer til det her med bønn, som vil utgjøre et fundament både når det kommer til forbønn, når det kommer til befalende bønn, som vi kommer til å komme inn på, når det kommer til bønn i den forstand at man søker Gud, hva er din vilje i bestemte situasjoner? I alle de forskellige typer bønn som vi kommer til å komme inn på, så er disse der søyler som danner et fundament som vil gjøre din bønn mer effektiv. Og det er det vi egentlig vil. Jeg er i hvert fall sånn, når jeg ber, så ønsker jeg å få bønnesvar. Jeg ber ikke kun for å slå i hel noe tid. Nei, jeg ber fordi jeg ønsker å se resultater av min bønn. Fordi jeg vet at Gud har ting som han ønsker å utrette i dette land, i Europa. Og jeg vet at han har kalt meg, også deg, til å være med at forløse hans vilje gjennom vår bønn. Han har kalt oss til å arbeide sammen med ham. Ikke kun i bønn, men bønn er en del av det. Hvis man sitter inne og ber og ber og ber, men aldri god å fortelle mennesker om Jesus, så blir ikke folk frelst av den grunn. Vi må be, og så må vi også ut og handle på de ting vi har bedt om. Men bønn, det er jo det vi taler om nå, og det er så viktig at vi forstår vi har et ansvar, og det er et privilegie at vi får lov til å arbeide sammen med Gud. Det første fundament når det kommer til bønn, det er tro. Måske noen blir litt nervøse når de hører på en måte tro, man på en måte liker nesten be og tale om tvil. Nei, men du skal ikke lese langt i Bibelen før du forstår at Gud, han elsker tro. Tro behager Gud. Gud blir begeistret når han ser mennesker med tro. Jeg tror det var Smith Wigglesworth som har uttalt at tro har den egenskap at Gud vil gå forbi 1000 andre mennesker for å nå til deg. Tro, det gjør at Gud legger merke til deg. Og det kommer vi til å komme inn på litt mer her. La oss begynne med å lese Hebreerbrevet 11:6. Hebreerbrevet 11, det er jo på en måte troskapittelet i Bibelen. Og der står det, men uten tro er det umulig. Og når Bibelen sier det er umulig, så er det umulig. Bibelen sier det er mange ting som er umulig, spesielt når du tror, men det er noen ting som er umulig. Og det sier Bibelen her. Men uten tro er det umulig at behage ham. For den som kommer til Gud, må tro at han er til. Og det stopper ikke der. Må tro at han er til og lønner dem som søker ham. Vi har ofte sånne holdninger at Gud,
han nesten elsker tvil. Man sier, ja, men tro og tvil, de går hånd i hånd. Det gjør de slettes ikke. Tro og tvil, det er som vann og ild. De går slettes ikke hånd i hånd. Det ene slukker det andre. Tro og tvil går ikke hånd i hånd, og Gud begeistres ikke over tvil. Gud kan ha medlidenhet, overbærenhet med oss, men Gud begeistres aldri av tvil. Han begeistres av tro. Og det er ikke noe fordømmelse. Det er ikke for å legge en fordømmelse hvis du føler, ja, men jeg har ikke nok tro. Nei, men de gode nyheter, det er at Bibelen forteller deg hvordan du kan få tro. Så ikke føl deg fordømt om ikke du føler du har nok tro. Nei, det er helt ok. Bare sørg for at du følger Bibelens oppskrift for hvordan du kan få mer tro. Og helt kort der så kan man si at det står at så kommer da troen av forkynnelsen. Så det at du lytter til noe, det er med å bygge opp din tro. Om du tar det imot, så vil det være med å bygge opp din tro, som vil gjøre det nemmere for deg å få bønnesvar. Jakobs brev 1, vers 5-7, så taler Jakob om dette her med at be om visdom. Det er en av de ting som er Guds vilje. Gud ønsker å gi deg visdom. Gud ønsker at du skal søke ham for visdom, og han ønsker å gi deg visdom. Og her sier Jakob i Jakobs brev 1, 5-7, men hvis noen av dere står tilbake i visdom, skal han bede om at få den av Gud, som giver alle rundhåndet og uden bebreidelser. Sånn er det Guds svar og bønn. Gud, han er ikke en sånn her gnier som sitter oppe i himmelen. Nå, ja, ok, måske jeg skal få litt visdom da. Nei, det, han gir, hva det står, rundhåndet og uden bebreidelser. Men han skal be i tro, uden å tvile. For den der tviler er som en bølge på havet, der reises og brydes av vinden. Det mennesket skal ikke bilde seg inn at få noe fra Herren. Det er rett sånn her liotele. Det mennesket der som tviler, det skal slettes ikke forvente seg å få noe fra Herren. Det er det Jakob sier. Det er ikke jeg som sier det. Nå skal du bli sur på meg, men det er ikke min feil. Det er jo Jakob som har skrevet det. Og det har faktisk havnet i denne her bog som vi kaller Bibelen. Og sier er Guds ord. Det står at han skal be i tro. Det som er interessant med Jakobs brev, det er at her taler Jakob om noe som er Guds vilje. Det at gi visdom, det er noe som på en måte, det er noe som Gud ønsker at gjøre. Så man taler altså om et bønneemne der Gud har sagt ja og amen. Men stadig vekk så sier Jakobs brev at om ikke du ber i tro, så får du ikke visdommen. Selv om det opprinnelig var Guds ønske at gi deg visdom. Det er meget interessant. Jeg tror ikke det kun gjelder visdom, men ut fra den sammenheng man leser, så ser man at visdom, det er tydeligvis en av de ting som Gud ønsker å gi, men du får ikke del i den visdom kun fordi du beder. Selv om Gud ønsker å gi visdom, og selv om du sier en bønn, Gud, vær så snill, gi meg visdom, så er det ingen automatikk i at du automatisk får den visdom. Hvorfor ikke? Fordi Jakob sier, man må be i tro, uden at tvile. Det er Guds ord. Og man kan lide det, eller måske man ikke lider det, men det er stadigvæk det som står sort på hvitt i denne bog. Og vi gjør smartere jo heller lære det å finne ut, ok Gud, hvordan kan jeg så få tro? Jeg ser at Jakobs brev helt tydelig taler om at tro er på en måte en avgørende ingrediens når det kommer til om jeg får bønnesvar eller om ikke jeg får bønnesvar. Problemet er at mange mennesker i dag, de blander håp og tro.
Fordi at ordet tro, det har egentlig blitt så utvannet. Hvis jeg sier til deg, jeg tror det blir pent vær i morgen, så sitter ikke du og tenker og sier at Ronald, han har sagt at det blir helt sikkert godt vær i morgen. Nei, du tenker, ja, men Ronald, han håper på. Han har på en måte en viss fornemmelse av at måske det blir fint vær i morgen. Men du vet, tro ifølge Bibelen, den beskrives i Hebreerne 11:1. Der står det, tro er fast tillit til det det håpes på. Overbevisning om det der ikke ser. Mange mennesker de blander håp og tro. Så de har måske et brennende håp om at Gud skal gjøre noe. Og så ber de. Og de har virkelig dette her brennende, inderlige håp. Gud, vær så snill, grip inn. Og så tenker de at de tror. Men det står ingen steder at hvis du ber med håp, altså bare du håper, så får du det du håper på. Nei, det står at om du ber i tro, så kan du få det du ber om. Men håp er en viktig ingrediens når det kommer til tro. Fordi det står at tro er fast tillit til det det håpes på. Så tro starter ved at du får et håp. Og når du har et håp og søker Gud, måske for den tingen du ber for, og som du har et håp, og jo mer og mer du ser at det er faktisk noe som Gud ønsker å gi deg, det er noe som han gjerne vil du skal ha, jo mer du ser det i hans ord, jo mer begynner troen at vokse i ditt indre. Det er interessant å se når du leser i evangeliene, hvordan Jesus han reagerer på tro. Igjen og igjen og igjen, så ser man at Jesus, at han sier til mennesker, det skjer deg ifølge din tro. Matteus 8, 5-13, Jesus offiseren. Matteus 9, 2, Jesus og den lamme mann. Matteus 9, 28-29, de to blinde menn som kommer på en måte til Jesus, og Jesus spør dem, tror jeg at jeg kan gjøre det? Han spurte dem ikke, håper de at jeg kan helbrede dere? Selvfølgelig håper de. Det var jo derfor de var der. Jesus spørsmål var, ok, jeg kan se at de håper på at bli seende. Mitt spørsmål er, tror de at de kan bli seende? Jesus og den kanineske kvinne, meget interessant historie. Jesus visste ikke engang at han helbredet henne. Det står at hun på en måte, nei, det var kvinnen som led av blødninger. Jesus og kananeiske kvinner. Det var faktisk en kvinne som egentlig ikke hadde krav på bønnesvar. Hun var ikke jøde. Og hun kommer til Jesus. Og hun trenger seg på. Og Jesus, han sier, og Jesus kaller henne en hund. Det er jo faktisk frekt. Du kan lese det i Matteus 15, 20-28. Jesus faktisk avviser henne og sier til henne, det er ikke pent å ta barnet, å ta brødet til børnene og gi det til hundene. Men denne kvinnen, hun var som denne her enken i Lukas 18. Hun tok ikke nei for et svar. Så når Jesus sa at man skal ikke ta brødet til børnene og gi til hundene, så sier han, ok, du må gjerne kalle meg en hund, men selv hunder, de får smulene fra de riges bord. Gi meg bare en smule. Gi meg i hvert fall det jeg har krav på. Hvis det er en hund du kaller meg, så gi meg det som en hund har krav på. Og Jesus, man sier, han begeistret det. Han tenkte, yes, her er det en kvinne som har forstått det. Hva var Jesus svar til henne? Ha, du frekke kvinne. Hvem tror du du taler til? Nei, Jesus vender seg om og sier, kvinne, din tro er stor. Deg ske som du har trodd. Og så står det at hennes datter ble helbredet. Kvinnen med blødninger. Kvinnen som Jesus bare gikk ned av veien med masse mennesker rundt seg. Og så er det en kvinne som snir seg inn til Jesus, bagfra, og bare rører ved kanten av hans kappe. Og så blir hun helbredet. Jesus visste ikke engang om det selv, før han kjente at en kraft gikk ut fra ham. Det kan du lese i Markus 5, vers 25-34.
Men hun ble helbredet. Hvorfor? Det var mange mennesker som rørte ved Jesus, for det står at de presset på ifra alle kanter. Men det var én kvinne som ikke bare rørte ved Jesus, hun rørte ved Jesus i tro på at han kunne gi henne hennes mirakel. Og Jesus vender seg om til henne. Først så spør han, hvem er det? Men når han da ser hvem det er, så sier han, kvinne, din tro er stor. Deg ske som du har trodd. Eller din tro har frelst deg, sier han i noen ganger. Jairus' datter, det samme. Jesus sier, frykt ikke, bare tro. Og så går han inn og så vekker han opp Jairus' datter fra de døde. Den blinde mannen ved Jeriko. Menneskene sier til ham, hus, hus, nei, nei, ikke kom og forstyrr mesteren. Men han roper, Jesus, Davids sønn, forbarm deg over meg. Og Jesus sier, din tro er stor, deg ske som du har trodd. Igjen og igjen og igjen og igjen så ser man hvordan Jesus begeistres når han ser tro. Og her er det så viktig at vi i våres, hva kan man si, skandinaviske godhet, vi er sånn her, nei, men vi skal ikke på en måte, nei, vi må ikke være så pågående, vi må ikke være sånn, nei, nei, altså hvis du tviler, så er det helt fint med det. Ingen fordømmelse for dem som er i Kristus, helt ok, Gud elsker deg, men det er meget viktig å forstå at Gud ønsker at du skal stoppe med tvil og begynne å tro. Det, Bibelen sier det. Det er viktig å forstå at om du tviler, helt Gud elsker deg, og han ønsker å hjelpe deg ut av tvilen. Det er derfor han har gitt deg sitt ord, sånn at du kan fylle deg med noe som skaper tro i ditt indre. Derfor er det så viktig når det kommer til bønn. Det er så viktig at vi forstår at min tro til det jeg ber om, det danner et fundament. Min tro, når det kommer til det jeg ber om, er faktisk med at avgjøre om jeg vil få bønnesvar, eller om ikke jeg får bønnesvar. Det er ikke jeg som sier det, det er Jakob faktisk, som sier det, at han må be i tro uten å tvile, heller som han ikke, om ikke som han ikke forventer å få noe ifra Gud. Matteus 17-20 sier Jesus, sannelig sier jeg, har jeg tro som et sennepsfrø, kan jeg si til dette bjerg, flytt deg herfra og derhen, og det vil flytte seg, og intet vil være umulig for jer. Markus 11-23-24, sannelig sier jeg, den der sier til dette bjerg, løft deg opp og styrt deg i havet, og ikke tviler i sitt hjerte, men tror at det han sier vil skje, for ham sker det. Derfor sier jeg, alt i beder og bønnfaller om, det skal jeg tro at de har fått, og jeg skal få det. Det er nemlig det med tro og tvil. Grunnen til at tvil er så farlig når det kommer til bønn, det er tvil, det er en sånn her kortslutningselement. Du kan ha kjempetro, men du vet, det er kun en lille ledning som skal til for å kortslutte all strømmen, så all strømmen fullstendig ikke gir noe nytte for seg. Sånn blir det med tvilen. Gud ønsker at vi skal tro. Ha tro på han, ha tro på de løfter han har gitt oss. Fordi det vil være med å forløse bønnesvaret. Det vil være med å forløse, kommer til Guds